Da skal jeg lese litt fra en artikkel i Life Extension Magazine, nummer august 2020. Og jeg skal gjøre dette for å teste litt. Her ser dere forsiden på PDF-filen, som man kan finne på www.lef.org/magazine. Og da er det vel også /2020 kanskje, eller bare magazine da, så kan man klikke seg videre. Nå går jeg til det andre vinduet, og så skal vi se her om jeg kan se hva som er i den artiklen. Nå må jeg gjøre det litt større, så jeg ser det tydelig. Gjør det enda større for min egen del. Forhåpentlig så blir det greit å se det for dere som følger med også. Feature articles: reduce toxic waste from old cells, vitamin C and immunity. Den er uthevet, så det er vel en hovedartikkel. Longevity effects of whey protein, altså effekter, virkninger for å leve lenger av myseprotein. Boost broccoli's health benefits, trenger jeg vel ikke oversette. Topical retinal skin protection. Topical, det er vel da overflate, det er hud, eller ja, ikke bare hud, for retinol, det går vel på retina, og det er vel da netthinnen. Retinol, nei, kanskje retinol er et stoff, tror jeg. Topical retinol skin protection, så det handler altså om å beskytte huden med noe som heter retinol da. Og så er det en artikkel, colchicine reduces stroke risk, som vel handler om et stoff som da heter colchicine. Og så blar vi oss nedover. Are we reaching consensus about fish oils? Fish oil, og det er da omega 3 og omega 6. Plus why omega 3 studies have different outcomes. Her har vi en reklame for vitamin D3. Og da er det da 5000 internasjonale enheter, 60 soft gels, det er vel da myke kapsler, en boks, koster da $7.50, så får man $1 i avslag per boks hvis man kjøper 4 om gangen. Går man inn på lef.org og skal bestille, så får man da ganske raskt valg om man vil handle i USA eller Europa. Bor man i Europa, så må man handle i Europa, så da er det jo litt andre priser, jeg tror jeg prisen er i euro. Life Extension, the science of healthier life. Ja, skal vi se, jeg har lyst til å lese vitamin C-artiklen, ja. Den er på side 36. Skal vi se om hvordan det er hvis jeg bare går til side 36. Sånn som dette. Den laster, og den laster, og skal vi se her. Det var voldsomt så tregt det gikk. Reklame, reklame. Her har vi den. Vitamin C's critical role in immune health. Artikel av Jason Sterling. We've heard it all our lives. Vitamin C fights colds. That's partially true. Some human studies show that taking vitamin C can lessen the severity and duration of the common cold. What's irrefutable, also
hva som ikke kan tilbakevises, is the role that vitamin C plays in maintaining immune function. The ABCs of vitamin C. Vitamin C is an essential nutrient, altså er et essensiell koststoff, hva heter det, næringsstoff, er et essensielt næringsstoff for mennesker. Uten det så vil vi dø. Mennesker lager ikke vitamin C i kroppen sin, slik de fleste dyr gjør. Det må skaffes fra dieten eller andre eksterne kilder. Alvorlig vitaminmangel, som medisinsk blir kjent som skjørbuk, fører til alvorlige medisinske problemer som inkluderer økt tilbøyelighet til infeksjoner, eller susceptibility, det er altså svakhet, det er jo susceptible. Ja, jeg husker ikke akkurat beste oversettelsesordet for det. Lave vitamin C-nivåer er relativt vanlig i USA. Dietter som mangler eller har underskudd av frukt og grønnsaker gir ikke tilstrekkelig vitamin C. Og vitamin C blir redusert ytterligere ved røyking, ved sykdom, eller hvis man blir eksponert til forurensning, og ved stress. Og som et vannløselig næringsstoff, så kan ikke vitamin C lagres i kroppen. Men vi vet jo at det finnes også fettløselige vitamin C-typer, altså kosttilskudd, såkalt liposomal vitamin C. Så det kan jo være lurt. Det tror jeg er en del dyrere. Og man trenger jo ikke egentlig det da. Hvis man bare tar vitamin C, si 4. Ideelt er vel å ta det 6 ganger om dagen, fordi at det blir skylt ut vel etter en 3-4 timer, sånn at uansett hvor mye du tar, så etter 4 timer så er alt det ut av kroppen igjen. Skal vi se. Innvirkning på infeksjoner. In the process of fighting infection, immune cells rapidly use up vitamin C. Ok, så når kroppen bekjemper en infeksjon, så bruker immuncellene hurtig opp vitamin C. Some studies show that in common infectious diseases, such as colds, det er altså forkjølelse, supplemental vitamin C lessens the severity and duration of symptoms. Så hvis man tar da vitamin C som kosttilskudd, så reduserer det alvorligheten og varigheten av symptomene. Og så er det jo da, står det en fotnote her, på samme måte som det stod en fotnote i avsnittet over. Vi kan jo klikke oss ned til bare raskt å se hva disse fotnotene er. References, fotnote 1, Hemila Chalker, vitamin C for preventing and treating the common cold. I Cochrane Database Systemical Review, kanskje, for 2013 januar, og der er referansen til det. Og den andre er Carr Magini,
Vitamin C and Immune Function i tidsskriften Nutrients 2017, november 2017. 3,9, det betyr vel da at det 3. november da, kanskje, og side 9. Parenthes 11 betyr kanskje at artiklen på 11 sider. Det vet jeg ikke. Skal vi se. Da går vi tilbake. Da vi på 3. avsnitt. In people with acute respiratory infections, altså akutte luftveisinfeksjoner, som bronkitt eller lungebetennelse, så vil økning av oral dosering, altså det som man tar gjennom munnen av vitamin C, det kan redusere alvorligheten av pustesymptomer. Og så er det en artikkel, en referanse på det. Vi fortrer oss ned og ser på det. Det var 8. Og den het Hunt og Chakravorty og Annan og flere. The clinical effects of vitamin C supplementation in elderly hospitalized patients with acute respiratory infections. The International Journal of Vitamin Nutritional Res. 1994. Og så står det 64. Så det tipper det da nummer 64. Og at det står på side 212-219. Ja. Og vi fortsetter. The results, resultatene kan være dramatiske. Noen studier rapporterer hurtig oppklaring på røntgenbildet av brystet, av lungene, lungerøntgenbildet av pasientene med lungeinfeksjon etter intravenøs vitamin C-behandling. Ok, og da er det to referanser til det, det er 9 og 10. Og 9, det er Barara og Grossman og Grinnen og flere, intravenous vitamin C administered as adjunctive therapy. Adjunctive therapy, det betyr en tilleggsbehandling. Så det er altså en behandling som kommer i tillegg til en annen hovedbehandling. Da. Det står ikke hva den hovedbehandlingen er. For recurrent acute respiratory distress. Altså recurrent, det betyr altså noe tilbakevendende, noe som man ofte får. Acute Respiratory Distress Syndrome, ARDS, Acute Respiratory Distress Syndrome. Så det er jo da en eller annen, de har satt en diagnose da på noen som får hyppig alvorlige pusteproblemer, kalt det et syndrom, og så det er et syndrom da. Og da er det tidsskrift som heter Case Rep, vet ikke hva Rep er forkortelse for, Crit Care, det er nok Critical Care, det er da intensiv, betyr intensivbehandling. Case Rep, Critical Care, nummer 26, årgang 2016, og så står det noe langt nummer der, som jeg, ja, det er i hvert fall den referansen, og så den andre referansen er Fowler, den tredje, er det vel, og så Kim, og Lepler, og flere, intravenous, eller intravenous, vitamin C as adjunctive therapy for enterovirus / rhinovirus induced acute respiratory distress syndrome. Så her handler det altså om å bruke intravenøs vitamin C som en tilleggsbehandling ved enterovirus. Det er et bestemt virus da som skaper infeksjon i magetarmsystemet. Rhinovirus, det er da et nesevirus som da skaper rennende nese og forkjølelse.
enterovirus, rhinovirus, induced acute respiratory distress syndrome. Ok, så da det altså et enterovirus da, eller et rhinovirus, som da medfører akutte pusteproblemer. Dette da en diagnose, en bestemt diagnose da. Så det jo da pusteproblemer på grunn av de to typene der med virus. I World J Critical Care Med, så det betyr vel da kanskje World Journal of Critical Care Medicine. Det da sikkert et tidsskrift som man kan abonnere på. Som sikkert da en del norske intensivleger, som er spesialister på intensivmedisin, kjenner til. Man sikkert lånes kanskje på medisinske biblioteker og sånt. Februar, 4. februar 2017, nummer 6, parentes 1, jeg ikke helt sikker på hva det betyr, men det vel da tydeligvis da på side 85-90. Ok, da har vi sjekket den referansen. Og så går vi opp igjen. Gjør vi ikke det? Hvor var vi? Nei, har jeg mistet. Jeg var her. Der var jeg, ja. Og så har vi kommet på ny seksjon. Barrier against disease, altså en barriere mot sykdom. Før viruser, bakterier og andre infeksjonsforårsakende stoffer, altså andre typer mikrober, som kan jo være sopp eller ja, nå husker jeg ikke hva de andre heter, ja. Ja. Før de kan gjøre at vi blir syke, så må de invadere kroppen, de må bryte gjennom de biologiske barrierene som er ment til å forhindre at de skal komme inn. Huden vår og det som dekker, altså overflatene på våre puste- og fordøyelseskanaler, er beskyttende barrierer. Altså linings, da mener jo da slimhinnene. Da. Skal vi se, her har vi bildet av en, det er vel en appelsin, tenker jeg. Vitamin C er viktig for å skape og vedlikeholding av disse beskyttelsesbarrierevevene. Det trengs for å syntese, altså for å produsere kollagen. Vitamin C er altså nødvendig for å skape produsere kollagen i kroppen. Og kollagen er et strukturprotein som gir styrke og varighet til barrierer og eller barrierevev og bindevev. Altså barrierevev, det er jo det som, som har som hovedfunksjon å beskytte, da, som for eksempel slimhinnene har i hvert fall en viktig funksjon i å beskytte, kanskje ikke en hovedfunksjon. Og da var det fotnote, eller sluttnote 2, og den har vi allerede tatt, jeg gidder ikke å sjekke den bare for dette. Vitamin C påvirker altså linings of the airways, overflaten eller slimhinnene i luftveiene, i lungene, som er prone to infection, altså som da lett har tilbøyelige, eller ja, som er sårbare for å få infeksjon. Ikke spesielt sårbare, men som generelt da har en tilbøyelighet til å få infeksjoner.
Hos dyr med akutt lungeinfeksjon så vil behandling med vitamin C, eller så har behandling med vitamin C vist å restore barrier function og gjenopprette beskyttelsesfunksjonen, altså barrierefunksjonen. Reparere forbindelsene mellom celler, junctions between cells, i slimhinnen, altså de cellene som i slimhinnen. For da kan du si at oppå de cellene så det jo selvfølgelig det slim, da, men vi snakker jo da om cellene, ikke om slimet som ligger oppå. Slimhinnecellene. Vitamin C har vist at det kan gjenopprette barrierefunksjonen og reparere forbindelsene, junctions between cells. Jeg vet ikke akkurat hva som menes med junctions between cells. Men at da ligger kanskje sånn, det ligger et lag med kollagen da, som beskytter. I slimhinnene i luftveiene, respiratory tract. Tract, det da en trakt, altså en kanal. Og det da fotnote 12, så den kan vi ta og sjekke, for den har vi ikke sjekket før. Og det var her nede. Fischer og Kraskauskas og Martin og flere i Mechanisms of Attenuation of Abdominal Sepsis Induced Acute Lung Injury by Ascorbic Acid. Så det mekanismer som attenuation, altså det da å redusere, skru ned, altså redusere abdominal sepsis, det da blodforgiftning i mageområdet, abdomen, indusert akutt lungeskade. Altså at man har fått en akutt lungeskade etter først å ha hatt blodforgiftning i buken. Abdomen, det det samme som buken. Og hvordan man da oppnår dette med ascorbic acid, som da ascorbinsyre. American Journal of Physiological Lung Cellular Molecular Physiology. Så det var jo et veldig langt navn, men det jo også tydeligvis et tidsskrift. 1. juli 2012, og det da nummer 303, så kan man selv regne ut hvor mange år det magasinet har holdt på, hvis vi antar at det kommer ut en gang i måneden da. Men det jo ikke sikkert at det gjør det. Så det 12 i året, og så det 25 år kanskje. Ja. Side L20-32, ja, ok. Da har vi sjekket den fotnoten. Og da har vi kommet til en ny seksjon, Helping Immune Cells. Vitamin C støtter celler i immunsystemet, som inkluderer de som mest direkte involvert i responsen på infeksjoner. Neutrofiler er da first responder, altså da det da de som først rykker ut av immuncellene mot infeksjoner. De blir tilkalt til infisert vev tidlig i løpet av sykdom. Forskning har vist at de spiller viktige roller i svaret på virale så vel som bakterielle infeksjoner. Det har forskning vist, hevdes det her. Og så det dette behørig,
behørige fotnoter. Når man kommer med et påstand om at forskningen har vist, så er det helt å forvente at da viser man til den forskningen på en eller annen måte, som det da går an for andre å etterprøve. Bør ikke nødvendigvis gjøre det så rigorøst som her, men i hvert fall på en måte som at folk kan sjekke det ut selv. Og det var 12... Nei, vent litt da. Nå glemte jeg ikke hvilken nummer det var. Det var 13 og 14, ja. Ja, så det er der vi er. 13 og 14. Her. Galani og Andriakos, og artiklen heter da Neutrophils in Viral Infections. Neutrofiler, det er da en type immunceller i virusinfeksjoner. Current concepts and caveats. Altså current concepts, aktuelle begreper, og caveats, altså det er da ting man skal være oppmerksom på som er negative. Advarsler. I Journal of Leukocytic Biology, oktober 2015, og det er da nummer 98. Og jeg lurer på om det betyr årgang 98, ja. Og 4 er da altså det fjerde nummeret i året, så den kommer den kanskje da, siden dette er oktober, så er det jo da trolig at dette kommer 4 ganger i året. Så det siste nummeret kommer i oktober, da, så kommer det antageligvis det første i januar. Side 567-64. Og neste, Naumenko og Turk og Jenne med flere, Neutrophils in Viral Infection, Cell Tissue Research betyr det selvfølgelig, mars 2018, og det er av årgang 371, og der ser vi 3 parentes etterpå, så, og i og med at det er mars, så betyr det antageligvis at det er et tidsskrift som kommer ut en gang i måneden. Og side 505-516. Ja, ja, ja. Dette er interessant. Er ikke dette en fin måte å lære på? Synes jeg i hvert fall. Vet ikke om det er fryktelig slitsomt å følge med, eller om det er en fin måte for de som gidder å se på videoen også. Vitamin C støtter neutrofilfunksjon ved å hjelpe neutrofiler til å nå fram til infeksjonen. Ja vel. Nå driver jeg kremtefælt her, så jeg får ta en slurk. Nå skal du se at jeg gjør det. Sånn. Ja. Og vi går tilbake i 2 trinn. Kanskje dette blir helt mislykket opptak, men jeg bare prøver meg fram med dette programmet jeg bruker for å lage sånne screencast, heter det når man tar bilder av skjermen samtidig og setter sammen det med, for eksempel da med bilder fra kamera og sånn. Sånn at man kan se hva den gjør på skjermen som lager videoen. Så vitamin C hjelper altså neutrofilcellene til å nå fram til infeksjonen. Tidlig i infeksjonen så migrerer neutrofilcellene til det infiserte vevet, de infiserte vevene. For lite vitamin C, det hemmer denne prosessen, og det gjør det vanskelig for neutrofilene å finne infeksjonen. Og da har vi notene 15 og 17 på det. Ja, jeg får vel sjekke det. Jeg tror jeg skal ta meg en liten pause når jeg er ferdig med dette avsnittet. Så
stod det 15-17 faktisk. 15-17, eller 15 og 17. For oss stod 15 og 15 til 17, ja. 15 til 17. Ok, 15 er Goldschmidt. Han har tydeligvis skrevet den alene. Reduced bactericidal activity in neutrophils from ascorbic. Nei, ikke ascorbic, men scorbutic animals. And the effect of ascorbic acid on these target bacteria in vivo and in vitro. Skal vi se, redusert bakteriedrepende aktivitet hos neutrofilcellene fra scorbutic animals. Altså scorbutic, det har med skjørbuk å gjøre, for det er at ordet ascorbic og skjørbuk henger sammen, skal vi se. Scorbutic animals, ja. Dyr mener vel at dyr med skjørbuk, og virkningen av ascorbinsyre, altså vitamin C, på disse target bacteria, altså de bakteriene man angriper, in vivo, altså i levende vev, og in vitro, det er vel de, altså i laboratoriet, i sånne skåler. American Journal of Clinical Nutrition, den er en stor og viktig journal, tidsskrift, har jeg hørt om før, tror jeg. Desember 1991, årgang 54, og da parentes 6 supplement, og det vil si da at det kommer antageligvis, tidsskriftet kommer antageligvis da andre måned, siden nummer 6 kommer i desember, 6 supplement, det er da supplement, tilleggsnummer kanskje eller noe, eller et vedlegg. Side 1214S, nei, det kan det ikke være, til 20S, det henger jo ikke sammen. Og så var, ja, neste, Goldschmidt igjen, og Masin, og Brown, og flere, the effect of ascorbic acid deficiency on leukocyte phagocytosis and killing of actinomyces viscosus. Skal jeg prøve å oversette det. Virkningen av ascorbinsyremangel på leukocytfagocytose, altså leukocytter, det er jo da hvite blodlegemer. Fagocytose, det er å spise celler, så det er jo det leukocyttene gjør, de hvite blodlegemene, de spiser andre celler, forhåpentligvis celler som er døde eller som skal spises. Og drepingen av actinomyces viscosus. Jeg vet ikke hva det er, ja. Det høres kanskje ut som en bakterie som heter det, actinomyces viscosus. Actinomycin, eller actin, det tror jeg er et eller annet protein eller noe som det er avledet av, og viscosus, det er da med slimhinder å gjøre. International Journal of Vitamin Nutritional Research, 1988, nummer 58, eller årgang 58, nummer 3, sier 326-34. Og så tar vi den tredje referansen her også, Johnston og Huang, virkningen av ascorbinsyre, næring står det, ascorbic acid nutrition, på blodhistamin og neutrophil chemotaxis in guinea pigs. Jeg vet ikke hva det siste der er,
Histamin er jo det som er i forbindelse med astma, da. Altså hva er det for noe? Et hormon eller ikke aminosyre, men protein. Det har i hvert fall sammenheng. Det er noe kroppen trenger, da. Men jeg husker ikke akkurat hva det trenger det til. And neutrofil kemotaksis. Det er da noe med neutrofiler, er jo da altså en type immunceller. Det var vi jo inne på i stad. Kemotaksis høres jo noe som vi har med giftighet å gjøre hos guinea pigs, altså marsvin. Journal of Nutrition, ja vel. Januar 1991, eller årgang 121, og nummer 1, side 126-30. Vi går tilbake der vi var. Her. I en studie av deltakere med utilstrekkelig vitamin C-status, så førte daglig tilskudd med vitamin C til en 20% økning i nøytrofilmigrasjonen. Altså, det var jo det som det sto om i begynnelsen her, at det hjelper til med vitamin C hjelper til å, at at disse nøytrofilcellene skal komme fram, bevege seg gjennom kroppen til, fram til det stedet hvor det er infeksjon. Så det skaper altså en 20% forbedring på at de klarer å migrere, nøytrofilcellene klarer å migrere fram til infeksjonsstedet. Så kan du sammenligne det med blålyset og sirene. Så for nøytrofiler så kan du si altså ambulansen, sånn at blålys og sirene gir en 20% forbedring i, eller øker da, at gjør at ambulansen kommer fram 20% raskere. Så sånn virker det. Og så har vi da fotnoten her, eller sluttnoten. Bosonet og Carr og Puller og flere. Enhanced human neutrophil vitamin C status, chemotaxis and oxidant generation following dietary supplementation with vitamin C rich sun gold kiwi fruit nutrients. Så det, denne artikkelen kom jo veldig høyt opp i konkurransen om årets lengste artikkelnavn i 2015. Skal vi se, prøve å oversette den. Enhanced human neutrophil vitamin C status, altså forbedret neutrofil celle vitamin C status hos mennesker. Kemotaksis and altså kemotaksis, kanskje det er å nøytralisere giftstoffer, kanskje. And oxidant generation. Kemotaksis, nei, det er kemotaksis, det har noe, i hvert fall noe med gifte. Oxidant generation, for det er jo å skape oksidanter, og det er jo skadelig å ha for mye av dem, i hvert fall. De har sikkert sin funksjon, men man skal jo gjerne ta antioksidanter for å få bukt med for mye oksidanter. Oksidantskaping som følge av tilskudd i dietten, altså i kostholdstilskudd, med vitamin C-rikt sun gold kiwi fruit. Det er da tydeligvis en type kiwi-frukt. I tidsskriftet som heter Nutrients, 9. april 2015, årgang 7, nummer 4,
så kommer ut hver måned, side 2574 til 88. Ja, var det nå jeg skulle ha pause? Skal vi se. Jeg er kommet til slutten på den. Ja, jeg tar en liten, nesten umerkelig pause, fordi at jeg setter bare på pause, sånn at det fortsetter med en gang. Men da merker ikke dere at jeg har hatt pause.